Da fortsetter vi med det eksempelet vi så på i stad. Og jeg vil repetere akkurat den siste oppgaven, for den er egentlig ganske god, som er på nederst på side 218. Og hvis vi ser da på den øverste ligningen her, så ser vi at sannsynligheten for å miste en kunde, det er det som er det oppgaven spør om. Sannsynligheten for å miste en kunde. Og det vanskelige her er å erkjenne det faktum at sannsynligheten for å miste en kunde, det betyr matematisk at x er større enn 2. Og grunnen til det er det at vi har definert oss x-en på den gode, lure måten som vi gjorde, antall kunder per 5 minutter, for det at det tar 5 minutter å tanke, og hvis det kommer mer enn 2 kunder innenfor en 5-minutsperiode, så må den tredje kunden vente. Og det gidder den ikke, og da får den til neste konkurrent, og det er tapt salg. Det er den ene punktet. Det andre punktet som er viktig og som er vanskelig i denne oppgave her, altså det ene er oversettelsen fra norsk til matte. Det er det ene vanskelige. Det andre vanskelige er å kjenne at hvis vi skal regne ut dette der, så blir det en uendelig rekke. Altså det her er jo x lik 3, x lik 4, x lik 5, x lik 6, x lik 7, pam, og uendelig, og vi blir aldri ferdig. Dette blir en uendelig stor sum. Men da bruker vi den, hva skal jeg si, analoge komplementsetningen, som sier det at p av det der, større enn 2, er det samme som 1 minus mindre enn 2. Av akkurat samme grunner som komplementsetninger i forbindelse med mengder. Og det redder oss veldig, for at det leddet her, det har jo bare 3 ledd. Hvorfor sier 3 ledd når det bare står summe 2 her da? Hvor kommer det tredje fra? Det er ikke bare 2 ledd da, siden det står summe opp til 2. Vi begynner på 0, ja. For det kan komme 0 kunder. 0, 1, 2. Og det er 3 stykker. 0, 1, 2. Så vi starter på 0, derfor så blir det 3 ledd. Så skal jeg fortelle dere en feil som mange gjør feil, både på øvinger og også andre sammenhenger. Det er den parentesen der. Her står det 1 minus parentes. Da står det den her, pluss den der, pluss og så videre. Og den parentesen her, den er nødt til å være der, slik at det blir 1 minus dette. Og minus og pluss gir minus. Så det folk gjør, det er at de glemmer den parentesen der, og så trekker de fram det leddet, og så plusser de på det. Og så får de ofte et tall som kanskje blir større enn 1. Da tenker de, søren, her er noe galt. Jo, så de er nødt til å ha, om du vil da, så kunne vi satt en parentes her også. Her, og sånn. Slik at det blir 1 minus hos det hele dyret. Så den parentesen her, den er ganske avgjørende. Altså denne, ja, jeg får ikke til å markere den da, men den her. Og da får vi 46. Neste spørsmål var, i oppgaven, var rett og slett å finne ut hva forventet antall kunder innenfor en 5-minuttersperiode. Og selv om vi har funnet landene, så må vi begrunne hvorfor forventningen er 2,5 og landa. Og grunnen til det skal være så enkel å begrunne som dette her, for vi kan ikke bare skrive opp 2,5 og så 2 strek under svaret, det får dere ikke så mye poeng for, selv om svaret er rett. Og vi fant jo landene i forrige time med å bare ta 30 ganger 5 delt på 60. For det var altså 2,5 kunde som kommer innenfor en 5-minuttersperiode. Det som er poenget her er at den stokastiske variabelen som vi har definert oss, den som vi skrev opp på tavla i sted, den har en forventningsverdi E. Og operasjon E, den kan virke på X-en, om du vil. Og da er det egentlig definisjonen, og så er det mye regning. Men vi kan bare bruke en setning her, og så at dette er på så fordelt, og at det er lik landa, fordi at
etablerte læresetninger har vi lov å bruke uten videre begrunnelse. Men som sagt, overgangen derfra til dit jo veldig mye behind the scenes. Men det en læresetning, og det kan vi bare bruke, og da blir dette svaret. Å bare sette to strekker under 2,5, det gir nesten null poeng. Men du må si at det forventning av en stokastisk variabel. Og når den stokastiske variabelen på så fordelt, da bare forventningen like raten. I dette tilfellet 2,5. Og i tillegg til det, så om vi også spør da om variansen, eller standardavviket, så vil jeg først bruke at standardavviket alltid, uansett hvordan fordelingen kvadratrot av varians. Det må dere huske på. Av og til så spør jeg om standardavviket. Av og til spør jeg om variansen. Og det deres jobb å avgjøre og gjøre det rette her og få den rette kvadratrota på plass. Og den sammenhengen her gjelder alltid, uansett om vi snakker om observasjoner, om vi snakker om mengder, eller om vi snakker om stokastiske variabler. Så uansett sammenheng, så sammenhengen mellom standardavvik og varians alltid det her. Altså, standardavvik, STD, avvik, lik alltid kvadratrota i varians. Uten unntak. Altid. Så det den første overgangen her, og her var det standardavviket jeg spurte om. Og da det bare, og variansen, siden vi vet at x'en på så fordelt, så variansen også bare raten landa, greske bokstaven landa, så da tar vi kvadratrota av 2,5, og vi får 1,58. Så bare en liten kommentar. Jeg fikk en veldig god spørsmål i pausa på det her da. Sannsynligheten for å miste kunde, at den 46%, altså nesten 50%. Det sannsynligheten for å miste en kunde. Hvis vi nå skal avgjøre om vi skal gjøre investering eller ikke, så må vi finne ut hvor mange kunder per dag for eksempel mister vi, basert på dette her. Så vi kan ikke bare bruke om det 50-50 sannsynlighet om vi skal gjøre investering. For det her sier ikke, det her ikke sannsynligheten for at vi skal gjøre en investering eller ikke. Det her bare sannsynligheten for at vi mister en kunde eller ikke. Som 46%. Og da må vi finne ut i neste omgang hvor mange kunder taper vi i snitt da. Hvor mange forventet kunder taper vi per dag. Og la oss si da at kundene forventet antall kroner de legger igjen per kunde, kanskje de fyller full tank, kanskje de kjøper noe i tillegg, kanskje de kjøper en pølse med brød, og kjøper en brus eller et eller annet, da legger de igjen penger på bensinstasjonen. Og la oss si at vi har funnet ut at vi forventer at vi mister 12 kunder om dagen, da må vi regne på det. Det har ikke noe med det her å gjøre direkte, men vi må bruke blant annet også det her. La oss si at vi mister 12 kunder om dagen, og at hver kunde forventer antall kroner som de legger igjen totalt på bensinstasjonen, la oss si at det 800 kroner. Så da tar vi 12 kunder ganger 800 kroner. Det så mye penger vi taper per dag på å ikke ha en tredje pumpe. Ok, og så la oss si det koster en halv million å kjøpe en pumpe, og en ekstra pumpe må ha service, og vi må gjøre investeringer, for vi har ikke egenkapital, så vi må ta opp et lån, og vi må betjene renta på det lånet. Så gitt at vi taper så mye penger hver dag på å ikke ha en tredje pumpe, men i tillegg så får vi da serviceutgifter for pumpa. Vi må betale rente og avdrag på lånet på en halv million. Og da, når vi samler inn alle de dataene og regner på det, kanskje lager en liten oppgave på det her, lager et dokument, da kan vi slå i bordet til ledelsen og si, ja, det lønner seg eller lønner seg ikke å kjøpe en tredje pumpe. Vær så god, ledelse. Her begrunnelsen. Og det sånne ting dere blant annet kan bruke statistikk til
når dere kommer ut i arbeidslivet og kanskje blir ansatt av Shell som økonom eller som logistiker? Eller kanskje begge deler, skal jeg si, som en kombinasjon. Nå har jeg lyst spørsmål til det her før vi går litt videre. Jeg har lyst til at vi skal se litt på den oversikten som jeg skryter på meg til enhver tid at vi skal gjøre. Vi skal se litt på den nå før vi går på normalfordeling. Og det står på side 200, vi kan gå på den først, 252. Så hvis vi alle slår opp på side 252. Så kan vi gå gjennom den bare fort da, og sammenligne med binomisk og hypergeometrisk og på såfordeling. Så på side 252. Så har vi oversikten. Og da ser vi her da at parameteren, det bare en parameter. Og grunnen til det, det jo bare den lambda-parameteren. Og det jo egentlig bare... Ja, nå skal det stå N der da, og P der. Dere har sikkert rettet det. Men det fordi at bare N ganger P lambda. Så N ganger P ligger innebygd i den lambda der, kan du si. Men nå skal vi se en liten lur ting. Se på binomisk fordeling. Den har jo denne fordelingen. N ganger P står det her. Dette binomisk fordeling, n ganger p. Men vi sa jo også det at lambdaen var bare n ganger p. Så dette her jo bare lambda. Så la det ikke komme noe som noe overraskelse da, at e av x får binomisk i lambda. Men det bare som en huskeregel. For nå skal jeg komme med et moteksempel som viser at den huskeregelen der ikke alltid gjelder. For hvis vi nå ser på det her, for dette jo variansen til en binomisk fordeling. Det np ganger 1 minus np. Np minus 1 minus p. Og hvis vi gjør samme logikken, da, skal jeg si at det her bare lambda ganger 1 minus p. Men det ser du, det gir ikke helt mening. For hva variansen til en binomisk, nei, en på såfordeling? Den var også bare lambda. Så du ser at den huskeregelen ikke helt... Du må faktisk gjøre den utregningen her for å komme frem til det svaret. Men her, i forventningssammenheng, så ser vi at det liksom stemmer med intuisjon. Og her gjør det ikke. Så det å faktisk komme frem til at forventninger til en Poisson-fordeling faktisk lambda, det mye regning bak. Og det et ikke trivielt matematiske steg som må gjøres med noe som heter Taylor-utvikling og grensebetingelser og grenseverdier. Slik at her det bare som en huskeregel som vi kan huske på, at lambda, eller m ganger p, og da ser vi at forventningen til en binomisk fordeling stemmer liksom med forventningen til en Poisson-fordeling, men det gjør det ikke i variantsammenheng. Så hvis vi nå går på neste side, som så kan vi også se på Poisson-fordeling. Starte med Poisson her. Nei, hva som skjedde der? Hva som skjedde? Rart. Der. Vi ser på Poisson-fordeling. Og den Poisson-fordelingen, så sier vi litt om når den her gjelder. Jo, den gjelder når antall begivenheter innenfor gitt tid eller rom. Altså, det snakker om en rate. Når vi har en sånn ratesituasjon, og særlig dere logistikere, så dette her aktuelt. Antall biler over en viss veistrekning per sekund, per minutt, eller per time. Det en rate. Og her, det viktigste
her at den raten konstant. Det som gjør det her kjempekomplisert at hvis raten endrer seg, og det kan være for eksempel at trafikken på lørdager større enn trafikken på søndager, for eksempel. Og da ikke raten konstant fra dag til dag. Og da blir det her mye mer komplisert. Så den her gjelder bare når vi har en konstant rate. Og det her er så et telleforsøk, og det har noe om loven med sjeldne begivenheter. Og hvorfor? Hvorfor kalles det det, tror dere, utifra det vi sa? Hva det her for noe? Hva det her betyr? P er suksessannsynligheten, husker vi. Og at den blir hva for noe? Stor eller liten? Liten, ja. Så det her betyr, det at når sannsynligheten for at det blir suksess er veldig liten, men det jo samme som at det skjer veldig sjeldent det. En sjelden begivenhet. Da sannsynligheten nær i null. Så det vi har gjort her, skriv her, med pil sånn som dette, så skriver dere pil ned sånn, P går mot 0 pluss, og så setter dere en runding rundt. Gjør det inni her i tabellen, for da forstår vi hvorfor vi kaller Poisson-fordelingen for loven om sjeldne begivenheter. Så det atter en gang, sånne små ting som gjør at jeg vil at dere skal forstå ting og ikke huske ting. For bare dere ser det her, så skjønner dere, kanskje tenker dere på det her. Jo, det her var jo en grense. En grense når vi gjør veldig mange forsøk, men at sannsynligheten for suksess er liten. Jo, sannsynligheten for at suksess er liten, da skjer det veldig sjelden. Da skjønner vi hvorfor vi kaller loven det her. Ok, og sånn ser Poisson-fordelingen ut, og nå kan dere slå opp og se på seg tre nederste her. Bare ta opp seg tre nederste, og se nederst på side 252. Og da kan vi for eksempel se på den her, og blåse den litt opp. Er dere enige i at det er relativt liten forskjell? De er ganske like alle disse tre til venstre her, er dere enige i det? Altså, den her er veldig lik den der, som er veldig lik den der. Og det er helt riktig, den er ganske lik, men det er litt forskjeller på dem, behind the scenes. Og hvis vi virkelig begynner å regne på det her, så er det forskjell på det. Men det er sammenhenger, den ene blir veldig lik den andre under visse betingelser, og det er en veldig stor jungel av detaljer der nå, som er vanskelig å få oversikten på. Derfor har jeg laget en oversikt som vi skal se tjuvkikke på nå. Og hvis alle slår opp på side 278, så skal vi se på den sammen, side 278. Det er også en oversikt som står i formelsamlingen. Og jeg vil at vi skal se på den der nå sammen, før vi begynner på normalfordelingen. For det at det er så mange detaljer her, at det er lett å gå seg vill i labyrinta. Men som sagt, den oversikten her er også på formelsamling, altså for formel på eksamen. Men la oss se på det her. Skal vi se om vi har faktisk en sånn pekestokk. La oss se på dette. Der vi starter på toppen, det er binomisk fordeling, NP. Det er den første vi startet på. Skal vi se, var det 278? Jeg bare skriver oppi side 278. Binomisk NP, det var den vi startet med, den første fordelingen vi lærte om i kapittel 7, og det er på en måte moderfordelingen vår. Der sa vi at under visse betingelser, og mer spesifikt under disse betingelser, så var det en læresetning som sa at denne binomiske
blir veldig lik på så. Når sannsynligheten er veldig liten, under 5%, og antall forsøk er 50 eller mer, sånn grovt sett, da vil binomisk NP med veldig god tilnærmelse være på så landa. I tillegg til det, det har vi ikke lært om enda, men jeg vil at vi skal ta oversikten likevel, at under visse betingelser, som er det her mer konkret, som vi skal komme tilbake til, så vil også binomisk redusere seg til en normalfordeling. Og den skal vi starte på nå etterpå, men grunnen til at den er skrevet i rødt, at den er kontinuerlig. Så den normalfordelingen som vi skal starte på nå etterpå, og som dere kanskje har hørt om, hvor mange har hørt om normalfordeling før dere startet kurset her opp med han? Normalfordeling. Halvparten har hørt om det. Nei, 20%, 30%. Men det er kanskje den mest normale fordelingen, og kanskje den mest kjente fordelingen. Og den skiller seg ut fra alle andre vi har lært, at den er kontinuerlig. Det betyr at den er glatt. For hvis vi så på svaret på side 252, så var det bare sånne søyler som stakk opp. Og da hadde du hakket det. Så hvis vi så på den fordelingen vi snakket om i sted, for eksempel på så-fordeling, x lik x, x, så var det bare sånne søyler som stod her. Og da er det hakket det. Altså diskret, tellbar. Men hvis du har en sånn fordeling, p av x lik x, som går noe sånn, som helt glatt, da den her kontinuerlig, glatt, og den her er diskret. Så den eneste kontinuerlige vi skal lære om her, det er normalfordelingen, alle andre er hakkete. Derfor så er den litt lagt i rød for å understreke det faktum at den skiller seg litt ut. Men det går så fryktelig mange veier her. Hypergeometrisk, den er også veldig lik en binomisk under de forutsetningene. Det betyr at det ett fett om vi bruker den ene eller den andre. Og det vi sa da, at dersom antall kuler nede der er ca. 20 ganger større enn antall trekk. Det var det vi nevnte tidligere. Og så et visst antall kuler nede i urna er 20 ganger større enn antall vi trekker. Da er hypergeometrisk, men god tilnærmelse litt binomisk. Men den er også hypergeometrisk i alltid reduseres til en normalfordeling. Under visst den betingelsen og en betingelse her som vi skal komme tilbake til. Men det som er det store her, for hvis vi går også til Poisson, her nå, så har den en arm normal. Dersom raten er større enn 5, så er Poisson og normalfordeling veldig lik. Dette betyr at uansett hvilken fordeling vi har, så vil alle fordelinger bli normalfordelt etter hvert. Altså hvis vi bare gjør... Hvis vi bare gjør nok forsøk, hvis vi gjør nok forsøk, og med nok forsøk så mener vi det her i dette tilfellet, så vil Poisson bli normal. Hvis vi gjør nok forsøk, og da mener vi med dette her, så vil vi hyper bli normal. Hvis vi gjør nok forsøk, og da mener vi det her, da vil binomisk bli normal. Og det her er den mest djupe teoreme som vi skal lære om, sette sentralgrenseteoreme, så sier det at uansett hvilken fordeling du starter med, om du så starter med en tabell, som kan se veldig sånn stygg og rar ut, hvis du bare gjør nok fordelinger her nå, og vil regne ut gjennomsnittet, så kommer jeg tilbake til det, så vil en sånn fordeling, gjennomsnittet av en sånn fordeling, før eller senere, bli normal. Så det å ta forventninger av gjennomsnitt, når antall forsøk blir stort nok,
så vil uansett hvor vi starter den her, så vil vi lande på en normalfordeling før eller senere. Og det det ekstremt dype teoremet som vi skal lære om i kapittel 7 her nå, når vi nå starter på normalfordelingen. Men jeg har lyst til at vi skal ha den oversikten her, for det at det blir så mange detaljer nå, at vi kan godt ha det her oversiktssiden, sier 278, i hodet, i bakhodet, fordi at det blir så mange detaljer nå. Så da går vi tilbake til normalfordeling, som var på side. Skal vi se. 100 og 220, ja. Alle slår på side 220. Normalfordeling. Må vi viske litt her. Og som sagt, den kontinuerlig. Og det betyr at der vi før hadde en sum, sigma, blir nå et integral. Og det at det et integral, det må regnes ut matematisk, og det skal ikke vi gjøre, for dette her ikke et mattekurs, men da har vi en tabell. Så da blir det et tabelloppslag, men det skal vi komme tilbake til nå. Normalfordeling, side 220, 7,5. X normal, my, sigma i andre, side 220. Vi skriver kortversjonen som det her, for det at det her er alt en stokastiske variabler som har en fordeling. Det det vi snakket om her i kapittel 7, det er stokastiske variabler. For husker dere de tre objektene vi har lært om så langt? Objekt 1 var? Kapittel 1. Ja, de type objekter vi har lært om. Skal vi se å klare litt på siden her. Type objekter. Punkt 1, objekt 2, objekt 3. Og det første objektet var observasjoner. XI. Det var observasjoner, det var kapittel 1. For eksempel gjennomsnitt, empirisk gjennomsnitt. Og hvis vi observerer og måler høyden deres, og så regner gjennomsnittet, jo gjennomsnittet her 1,75, for eksempel. Det observasjoner. Tar du bare rent gjennomsnitt. Og her, kapittel i sannsynlighetsregning, så snakker vi om A og B og så videre. Hva slags type objekter var det? Det var mengder, ja. I forbindelse med Venn-diagram så var det mengde. Altså mengde A og B og så videre, når vi hadde Venn-diagram. Og det er også en begivenhet, kan vi si, at det er en mengde. Begivenhet A, så begivenhet er også riktig. Og her, hva var den tredje og siste typen objekter? Stokastisk variabel. Og det var store X eller Y. X og Y-a. Så det vi snakker om her i kapittel 7, det er stokastiske variabler. Og det dem vi snakker om som har en viss fordeling. Og når vi snakker om at de har en viss fordeling, da vet vi at de har en matematisk form. For som sagt, det flere måter å oppgi ting på, enten at vi har en fordeling og det matematisk formel, eller, sånn som i øving 4, det bare rett og slett en tabell. Og her, i øving 4, så er det sånn at her har vi ikke oppgitt noen fordeling. Det er fortsatt en stokastisk variabel, men vi har bare en tabell basert litt på erfaring. Sannsynligheten for å score 0 mål er 10%, sannsynligheten for å score 1 mål er 25%, og så videre. Da er det tabell. Ok, så den her, den har den egenskapen at den første her, er sånn at forventningen av x har bare en verdi my, altså et tyngdepunkt my, og variansen til x, det har også en verdi sigma i andre.
Og da har den her en formel. På samme måte som også på så-fordeling hadde en formel, binomisk fordeling hadde en formel, så er det en formel, og den formelen står på side 220. Og den skal jeg bare skrive opp, for den er ganske matematisk, men jeg ville at dere skulle ha sett den. Så dette her er den matematiske formelen for en normalfordeling som har tyngdepunktet my og en spredning eller bredde sigma i andre. Så alle sånne, alle de fire vi har lært om her har et matematisk uttrykk. Noe er med binomialkoeffisienter, noe er med suksessannsynligheter oppe i det x-te og så videre. På så-fordelingen har noe med noe lambda oppe i noe greier. Men det er en formel for det i alle tilfellene. Og den formelen her, den ser sånn ut. Og vi kan bare sette inn i kalkulatoren og regne det ut. Det er ikke noe problem. Eller vi kan sette inn i en tabell, eller slå opp en tabell og finne ut hvordan verdi det er. Hvis vi nå slår opp på side 221 og ser på figuren der, på side 221, så ser vi hvordan en normalfordeling typisk ser ut. Og det her er sånn en normalfordeling typisk ser ut. Og det vi ser her er da, la oss starte med den grønne her for eksempel. Den ser vi har et tyngdepunkt på minus 2. Og det ser vi at da er myen lik minus 2, det er sikkert umulig å se, for det er så dårlig å, og det står minus 2 her. Og sigma i andre, som er 0,5, det er et mål på den bredden der. Hvor brei, eller hvor smal er du? Så hvis den her er 0,5, så ser vi at den her er litt større enn den røde, den er 1, mens denne er bare 0,2, så den er litt smalere. Og da har jeg et spørsmål, den grønne her. Den har et tyngdepunkt på minus 2. Er det lov å ha negative verdier da? Den grønne her ligger jo på minussida, og tyngdepunktet her er jo lik minus 2. Går det an? Det er ikke sånn at en sannsynlighetsfordeling alltid må være positiv, da, og summen må være like 1 og så videre. Men ettersom x som er oppe til minus, så kan du ikke gjøre noe med at det er minus. Ja, det som blir sagt her er at siden x-aksen er minus her, at det er oppgitt på minussida, så kan vi ikke gjøre noe med det. Det er riktig. Men det jeg vil ha sagt da, det er da at x-verdien, den stokastiske variabelen, kan være negativ. Men sannsynlighetsfordelen kan aldri være negativ. Slik at den er alltid positiv, den ligger alltid ovenfor her. For at negativ sannsynlighetsfordeling er hvis det er under nulleren, og der foregår den ikke. Men det lover å være negative tall. Og så x-ene her kan være en stokastisk variabel. Det kan for eksempel være, ja, hvis det er en høyde da, for eksempel. At det her, la oss si at det her er høyde 0, eller høyde over havet er 0. La oss si det her er i havet, og så har vi her 10 meter over havet. Og hvis vi er under havet da, da er det minus 10 meter, for det er nullpunktet her. Så hvis vi tar x da, eller antall meter over havet. Så hvis du er under havet, en dykker skal til å si, så kan det være minus. Det betyr at bare at du er under havoverflata. Slik at x-en kan være negativ. Denne kan være både positiv og negativ. Positiv og negativ. Eller er det vel. Så selv den stokastiske variabelen kan være negativ. Men en sannsynlighetsfordeling P
eller sannsynlighetstetthet som den her heter da, så vi bruker F da når ting blir kontinuerlig. Bare for å skille at det her er glatt og det andre er hakkete. Den her er alltid positiv. Og det betyr bare det at den ligger herifra og opp. Altså han har ikke lov å være under her, det går ikke. Men han lover på negativ sida. Det er lov. For det betyr jo bare en sånn ting som dette her, for eksempel. Avhengig av hvordan vi definerer x-en vår. Så en stokastisk variabel kan både være positiv og negativ. Men sannsynligheten for at den er negativ, p-en eller f-en da, den må alltid være positiv og ligge over her. Så legg merke til en ting. Hvis vi nå ser på, som ikke står så godt forklart her, men jeg tror vi faktisk vil gjøre litt nummer ut av. Hvis vi for eksempel ser på den røde her. Den har et visst areal under seg. Og hvis de nå tar og skviser den her litt sammen, den røde, slik at den blir smalere, da vil den begynne å bule litt oppover. Nesten som en ballong, ikke sant? Hvis du tar en ballong, og så skviser du den litt sammen, da vil den bule ut den veien. Så hvis du tar en ballong som egentlig utgangspunktet er rund, og så skviser den sånn, da vil den bli avlang. Det som er saken her, er at det arealet her, under det grafen, er alltid lik 1. Så det vil jeg at dere skal skrive på, for eksempel under her, så gjør dere sånn, som dette. Sånn, for eksempel den der, ja, grønne, den var litt på en negativ side her. Så hvis vi gjør sånn, sånn som dette, så vil da det arealet her, alltid være 1. Altid. Skriv gjerne det ned på figuren her. Og det gjelder alle areal uansett. Og det er ikke ett eneste unntak i hele verden. Mens dere skriver det, så skal jeg slå opp i del 1 av kompendiet. For å se på det vi lærte om før, nemlig at hvis vi summerer en sånn hakkete sannsynlighet, altså en sånn diskret tellbar sannsynlighet, så vil summen av alle sammen, det må alltid være like 1. Så hvis det skal være gyldig sannsynlighetsfordeling, så må vi summe alle sammen slik at det var like 1. Så denne loven der, som alltid gjelder uansett, og da mener jeg virkelig uansett, bare det er de skrevet hakkete sannsynlighetsfordelingen, den har en storebror i det kontinuerlige tilfellet. Og i det kontinuerlige tilfellet, så er storebroren bare det faktum at arealet, eller ikke. Og skal jeg vise dere selv om, som er veldig viktig i forhold til forståelsen, skal jeg først ta den første. Loven fra kapittel 1, som virker veldig uskyldig. Så hvis vi tar her og deler opp i 2, så på den siden her, romertall 1, så tar jeg diskret. Også på den siden her av streken, så tar jeg romertall 2, og da tar jeg kontinuerlig. Så den første loven i det diskrete tilfellet, for at det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling, den ser sånn ut. Nemlig at summen av alle sannsynligheter skal være like 1, og det må være alltid. Den der tilsvarende loven i det kontinuerlige tilfellet, den er sånn at, nå skal jeg prøve å animere en liten ting her da. Hvis du ser her den sigmaen her, det her er mer som en huskeregel altså. Hvis vi ser
på den sigmaen her. Så hvis vi strekker ut den sigmaen her, sånn som dette, så blir den nesten som en sum sånn som dette. Kjøper dere det hvis de tar tak i en sånn. Da vil den sigmaen her gå over til et integral. Slik at en sum, det blir et integral i det kontinuerlige tilfellet. Så den her er diskret. Disk, og den her er kont. Slik at den har hakkete situasjonen her, så vil den summen her gå over til et integral, slik at hvis vi har strekket ut den karen her, så vil vi få et integral over fra minus uendelig til uendelig, fordi at sånn vi ser her i dette sammenheng, så ser vi at den her grønne her og en gule og alle sammen faktisk går til uendelig. Og så den går langt nedover gata her. Men den blir jo mindre og mindre, altså betyr det ikke så mye. Men i prinsipp så går den her ned til uendelig. Og her er, i prinsipp så går alle disse kurvene her opp til uendelig. Slik at derfor må vi integrere fra minus uendelig den veien opp til pluss uendelig så er den veien. Og det her er lik 1, for dette her er ikke annet enn arealet. Areal under tetthetsfunksjonen f av x. Og for at dette skal være en gyldig tetthetsfunksjon, så må arealet her være lik 1 uansett. Og hvis det ikke er det, forget it, da er det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det er derfor jeg sier til dere at arealet under den røde må være lik arealet under den blå. Slik at hvis de skviser sammen den røde, så må arealet være konstant under her, så da må vi få større areal den veien. Så den der ballonganalogien, om at hvis du har en rund ballong da, med et konstant volym, og så presser du den litt sammen, da blir ballongen større den veien. Så denne tilsynelatende uskyldige egenskapen til skrevet sannsynligheter, den er helt avgjørende å ligge i bunn. Og den har en storebror eller en analog situasjon i det skrevet tilfellet. Og her har det en geometrisk tolkning. Og den geometriske tolkningen av det her er rett og slett arealet under denne. Og dere kan gjerne skrive på en sånn ting som dette her, at arealet A under en sånn graf, uansett så lenge det er sannsynlighetstetthet, er like. Det finnes ikke ett unntak. Greit, da foreslår jeg det at jeg blir her etterpå og hjelper dere med øving 4. Og ganske mange øvinger er ferdigrettet her, og klart til avhentning.